Hei kamerater i Horten, kom hit og lytt til min sang om bedriftseierens griskhet og politikernes kval, og hvordan Horten nå kun har en musikkfestival. Før var der arbeid å få her, maskinene gikk natt og dag. Ordføren må ha vært spikspenna gal når han la ned verven for å få festival. Hva skal vi spise og drikke? Hvor skal vi heve vår lønn? Ingen kan leve av en særfestival hvor appellen er liten og musikksmaken smal. Biribidi, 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 biribidi. Kultur, det er opium for folket, holder dem fast på sin plass. Ja, så skrev Karl Marx i sin bok Das Kapital om hvordan verden ble lagt ned for å få festival. Men Horten er ikke alene, nei, dette har skjedd overalt. I hver by, i hver grend, ved hver fjord, i hver dal er industrien lagt ned for å få festival. Nei, industrien er lagt ned for å få festival. Klapp!